Dere har spurt etter flyttevlogger i gudene vet hvor lenge, og nå, i dag, så er øyeblikket. Den første flyttevloggen er endelig i gang. Å, herregud dere, vi skal rydde, vi skal sortere klær, vi skal gjøre alt mulig. I går så startet vi så vidt med å flytte og holde på med klær og drit og møkk. Vi har et hot mess av altså en greie med klær her. Vi har klær oppi her, og vi skal ha klær oppi der, og der er forresten de knekte solbrillene mine. Så vi har så vidt startet, men vi er langt fra ferdig, dere. Jeg håper i hvert fall at du har lyst til å følge med på mitt flyttekaos. Because now it's happening. Forresten så tror jeg kanskje at jeg har lært meg den der, hva heter det? Floss-challenge-greia. Se inn hvor mye klær som skal vaskes, når bare klærne mine skal vaskes. Dette er liksom ikke halvdelen. Som du ser så henger det en hettegenser her, ikke sant? Jeg stiller meg selv spørsmålet flere ganger her nå, ikke sant? Her kommer mamma med enda en hettegenser. Så vi har i hvert fall 4 hettegensere på en vaskemaskin. Og jeg tenker litt sånn, trenger jeg alle de? Selvfølgelig gjør jeg det. Så jeg sitter og rydder i sminken min nå. Som noen av dere vet så har jeg jo et gigantisk svært sminkebord. Russekort og det som er. Jeg har helt sykt mye sminke som er så godt som ubrukt. Blush liksom, som jeg aldri har brukt. Den er helt sikkert helt fin. Altså flottende farge og det som er. Men hva skal man med så mye sminke? Jeg fant et så sykt fint bilde. Det er meg og mamma. Dette bildet er tatt i 2005 i Legoland. Så jeg prøvde å ta noen bilder, fordi jeg har jo 2 Polaroid-kameraer. Så jeg prøvde å ta noen bilder, men det funker ikke. Jeg suger, jeg har ikke lært meg de Polaroid-kameraene enda. Så hvis du vet hvordan de funker sånn 100%, hit your girl up, fordi jeg har problemer. Denne kommer alltid til å være med meg. Dette er en sånn korkåpner, som jeg lagde selv i sånn 5. klasse på barneskolen. Den er så stygg, men den kommer jeg til å ta vare på. Det er så sykt mye greier her som jeg ikke vet om jeg skal ta vare på. Det er så mye ræl her. Det ser helt jævlig ut her nå. This is where we're at akkurat nå. Nå er det lenge siden jeg har oppdatert dere. Det jeg holder på med nå er at jeg legger litt klær, eller jeg pakker ned litt klær. Jeg pakker ned det jeg er helt sikker på at jeg ikke skal bruke i dagene frem til jeg flytter. Og jeg pakker også ned litt sånn sengetøy, laken, sånne ting. Jeg har også funnet ut at det er en lur idé å på en måte henge opp. Sånn som her da, så har jeg hengt opp kamosettet mitt. For det skal jeg ta noen bilder på, bilder i til Instagram i morgen. Så her på klesstativet mitt så skal jeg pakke ned det jeg vet at jeg ikke skal bruke. Og så skal jeg henge opp antrekkene jeg tenker å bruke resten av uken da, til jeg skal dra. Jeg tror det er veldig lurt, fordi da kan jeg bare pakke ned alt annet, skjønner du? Så alt det her skal pakkes ned. Og jeg fant den jakka her også. Jeg ble så sykt glad når jeg fant den, fordi jeg har lett etter den dritlenge. Så den kommer jeg til å bruke mye fremover. Dere på Instagram i sted om dere hadde noen organiseringstips, fordi er det en ting som er viktig når du liksom flytter, så er det jo organisering, ikke sant? Så jeg tenkte jeg skulle bare gå gjennom og se hva det er dere har skrevet da, fordi det kan hende at det er til hjelp for noen av dere også. Pakk alle klærne i bagger og kofferter, ikke søppelsekker, mye lettere å bære. Da har vi checked off den. Jeg har pakket i den baggen som er der. Jeg holder fortsatt på, jeg er ikke ferdig i det hele tatt, men jeg holder på å pakke i den i hvert fall. IKEA, sånn som Eveline Karlsen har på beauty-rommet sitt, sånne kurver, altså. Nå har jeg sånne her til å organisere sminke og sånt i da. Jeg mener mer egentlig sånn organisering når det kommer til pakking og litt sånne ting. Skoesker under senga, du kan legge tepper og sånt i om vinteren, da sparer du mye plass. Det har jeg faktisk også kjøpt. Jeg var faktisk på Dags Marked i sted og kjøpte sånne store sånne plastikkbokser, en gjennomsiktig bokser med hjul på, som man bare kan rulle under senga, og der tenker jeg at jeg skal legge liksom sånn dynetrekk, putetrekk, laken og sånne type ting. Kjempelurt, men det er et bra tips hvis du på en måte vil ha mer oppvaringsplass uten at det tar noe mer plass i rommet på en måte. Legg det du ikke bruker så mye, men gjerne vil bruke på et sted så du husker å bruke det. Jeg har faktisk puttet dritmye klær. Jeg snakker kanskje en tredjedel av klærne mine. Noen søppelsekker som jeg har tenkt til å først la søsteren min gå gjennom og se om hun har lyst på noen av klærne, om noe av det passer til henne, eller om hun bare om hun vil ha noe av det da. Og hvis ikke så skal jeg donere det til Fretex, tenkte jeg. Men nå har jeg faktisk pakket litt mer, eller jeg har hengt opp, nå har jeg 3 antrekk da, som jeg
skal bruke de neste dagene. I dag så er det tirsdag på kvelden, så jeg trenger antrekk til onsdag, torsdag, fredag, lørdag og søndag. Det vil si jeg trenger 5 antrekk. Jeg har nå 3. Men som sagt, hvis du har noen organiseringstips til når jeg faktisk flytter inn, så må du veldig gjerne skrive det i kommentarfeltet, fordi jeg trenger veldig gjerne tips. Som sagt så er det tirsdag i dag, og jeg flytter på søndag, så jeg trenger så mye tips jeg kan få. Rett og slett, jeg har aldri flyttet hjemmefra før. Jeg har aldri faktisk flyttet i det hele tatt. Dette er første gangen i hele mitt liv at jeg flytter. Jeg vet ikke når neste flyttevlogg kommer, men forhåpentligvis i morgen eller dagen etter, eller et eller annet sånt. Men da tror jeg faktisk at jeg avslutter denne dagen her. Vi snakkes i morgen. God morgen, dere! I dag så er vi litt tregere i avtrekkeren. Klokka er sånn 1 eller noe sånt. Ja, klokka er faktisk akkurat 1 akkurat nå. Og nå så holder jeg fortsatt på med klær. I går så pakket jeg litt oppi her sånn, i den baggen. Noe av klærne mine er oppi her, men as you know, så har jeg et shit ton av klær til som skal oppi der. Så basically, i dag så skal vi rydde litt mer i klærne. Men dere så at jeg rydda et shit ton i går. Så jeg vet ikke om jeg gidder å liksom filme så mye mer at jeg rydder i de klærne. Fordi det, altså at jeg pakker ned klærne og sånne ting, for det er ikke noe vits i. Men jeg skal filme det som dere ikke så at vi, eller dere ikke har sett at vi har gjort. I dag så skal jeg også vaske det sminkebordet der. Og det skal også bæres ut, tror jeg. Da har jeg spist middag og litt sånne ting. Og nå så har jeg faktisk klart å rydde av sminkebordet. Og nå så skal jeg vaske det. Jeg skal vaske, jeg tenkte, for jeg kom på at jeg skulle filme, så jeg skal vaske speilet først, og så skal jeg vaske den flata her. Her er, by the way, den knuste highlighteren som har ligget i bakgrunnen av alle videoene mine den siste, kanskje 2 månedene. Altså, helt sær. Jeg har bare ikke orket å deale med den, fordi at jeg er så lei meg for at den knuste. Og jeg kan ikke endre på den nå, eller jeg kan liksom ikke fikse på den nå, ikke sant? Så yes, nå skal jeg i hvert fall vaske, være konehemde til de gradene. Dårlig vlogging av meg i dag, unnskyld. Men jeg tenkte jeg bare skulle vise dere hvilke sånne bokser jeg snakket om. For jeg kjøpte de her, som er sånne plastikkbokser, så skittent jeg skulle boble. Men det er sånne som du bare åpner på siden her, og så kan putte ting på de. Og så er det hjul under da, sånn at du kan trille de under senga. Faen altså, det her går jo ikke. Jeg har fjernet sminkebordet herfra nå. Det var veldig blått her inne. Suddenly. Det er egentlig where we're at akkurat nå. Det er en sånn rotete type overalt, fordi når jeg først skal gjøre noe, så tar jeg selvfølgelig plassen over fuckings alt. Sorry for eksepsjonell dårlig vlogging i dag, men jeg tenker faktisk at jeg bare skal fortelle dere litt hva som skjer fremover de neste dagene. Fordi det her blir jo da avslutningen på denne flyttevloggen her. Dette er også den første, og jeg er superspent på reaksjonene deres på at jeg skal flytte og det som skjer de neste dagene. I dag så er det, altså nå er jo klokka snart 12, så i dag er det egentlig onsdag. I morgen torsdag så tror jeg egentlig ikke at det skjer noe mye mer spennende. Jeg kommer nok ikke til å vlogge i morgen, tror jeg. Men hvis det skjer noe, så vlogger jeg det jo selvfølgelig. På fredag så skal alt sammen pakkes i bilen, tror jeg. Jeg er litt usikker, det skjer nok, ja det tror nok, jeg tror nok det skjer på lørdagen, nei på fredagen, at vi pakker inn ting i bilen og sånne ting. For vi skal dra relativt tidlig på søndagen, og på lørdag så skal søsteren min feire bursdagen sin med familien her hjemme, så det blir koselig. Og til helgen så begynner jeg også å filme en ny video til dere, som sannsynligvis er under redigering når dere ser den videoen her, kanskje. Nei, det er det ikke, fordi denne videoen her kommer nok ut før helgen. Anyways, det var det jeg hadde for den flyttevloggen her. Jeg håper at du likte den, og hvis du har noen tips til hva du vil se da i disse flyttevloggene, så skriv en kommentar under, så skal jeg definitivt ta de til meg, sånn at disse flyttevloggene blir best mulig. For eksempel, vær med hvis jeg skal kjøpe noe planter, eller Ikea, eller whatever, altså bare skriv det under, så skal jeg nok fikse det. Tusen takk for alle organiseringstipsene dere har kommet med forresten. Jeg har faktisk klart å organisere ting på en litt annen måte etter at jeg spurte dere, så rett og slett dritbra der altså. Hvis du ser etter mer underholdning i dag, så må du sjekke ut de andre videoene som er på skjermen akkurat nå. Og mens du er her, så kan du gi videoen en tommel opp og abonner på kanalen min. Utenom det, så håper jeg at jeg ser deg veldig snart i min neste video. Ha det bra!